skjøte? Er du enda hjelpa til? Altså, skoj bort det, lagt vel? Kvært, jeg kan godt skjøte og køre bil du sen. Nei, her kanst du ikke da man køyrer bil, så køyrer man bil din get. Ikke get? Ikke? Til fullstendig han er lukka mykje. Man kan ikke køyre bil og skjøte og sen. Jo, man kan. Nei, det kan man ikke. Jo, man kan. Kan man? Nei. Jo, man kan. Nei, man kan ikke. Jo, man kan. Nei, man kan ikke. Jo, man kan. Jo, man kan. Nei, det kan man ikke. Jo, man kan. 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 Hva gjør du? No guns, no phone, no friends can hot dog. Eyes on the road, skank ho.